Når livet er full av vanskelige ting og lidelser, hva er liksom hemmeligheten for å kunne fungere og leve et godt liv? Hva er hemmeligheten for å unngå alt det som er dritt? Og da for å si det som fra en av favorittfilmene mine: The trick is not minding that it hurts.